Det kan være mange feller å gå i når du skal oppgradere fra Office 365 til Microsoft 365. I denne videoen skal du få se fem ting du bør huske på før du oppgraderer eller bestiller denne pakken. Følg med. Hei, mitt navn Christian. Jeg kunderådgiver her på AGS. Microsoft 365 det hotteste vinden om dagen fra Microsoft. Det rett og slett Office 365 som kjerneprodukt, sammen med de helt nyeste sikkerhetsfunksjonene til Microsoft. Vi har oppgradert mange kunder fra Office 365 til Microsoft 365. Noen ganger går det ikke like enkelt som andre ganger, og det som regel de samme tingene som går igjen, noe som vil resultere at det enten tar lengre tid å installere, eller at du ikke får det fulle potensialet av sikkerhet som i Microsoft 365. I denne videoen skal du få ta del i noen av erfaringene Remi fra teknisk avdeling og jeg har gjort, som du bør få med deg før du bestiller eller oppgraderer de med drift til Microsoft 365. La oss starte med den vanligste utfordringen. Nummer 1 oppdaterte PC-er. Det kan være noen problemer med PC-er som eldre enn 3 år. Dette kan være for eksempel en sikkerhetschip som sitter i maskinen som ikke støtter de nyeste funksjonene i Microsoft 365. Eller at det kan ta lengre tid å installere og sette opp Microsoft 365 på en eldre maskin, nettopp fordi den tregere og den har mer data på seg. Så det kan være lurt å sette av mer tid hvis du har en eldre maskinpark. Nummer 2 at du bør ha den siste utgaven av Windows 10 for å få fullt utnytte av de sikkerhetspakkene og funksjonene som i Microsoft 365. Har du maskiner med Windows 7 eller Windows 8, så kan du oppgradere gratis til Windows 10 med Microsoft 365. Den følger med. Det viktig å huske på at hvis maskinen gamle, kan det ta lang tid å oppgradere. Så det kan faktisk lønne seg i noen tilfeller å kjøpe en helt ny PC med den siste utgaven av Windows. Nummer 3 vær oppmerksom på eventuelle tilleggspakker. Det mener dere, hvis dere har brukere på som bare har en e-postbruker eller en e-postlisens i Office, så det viktig også å tenke på at de også burde sikres. Dette så ikke dere har noen svake ledd i organisasjonen deres, og det som minimum lisens til en tofaktor autentisering og en e-postbeskyttelse, som på folkemunne blir kalt MFA og ATP. Nummer 4 ha informasjonen klart på porteringsdagen. På porteringsdagen fra Office 365 til Microsoft 365 det lurt å informere alle brukerne om hva som kommer til å skje den dagen. Her det lurt å ha med seg PIN-kode til både mobil og eventuelt Apple i den hvis du har iOS, slik at det ikke blir helt kaos når dere skal i gang med dette her. Det vil spare veldig mye tid i installasjonen. Nummer 5 har du lokale server, kan oppsettet bli annerledes. Her må løsningen i skya samspille med brukeridentiteten som på den lokale serveren. Her kan det være lurt å sette av tid med din IT-partner hvis ikke dere har en IT-avdeling fra før eller nødvendig IT-kompetanse på huset. Det kan ofte være litt mer komplekse innstillinger på disse løsningene, så det lurt å være oppmerksom på det. Som bonus skjedde til slutt vil jeg også nevne at det lurt å følge opp løsningen og brukerne etter installasjonen. For det første så tenker jeg på brukerne som har nødvendig opplæring i å bruke både løsningen og sikkerhetsfunksjonen riktig. Da blant annet en password self-service å følge med, som brukerne selv kan hente eller lage nye passord om de har mistet det. For det andre det viktig å sjekke at alle bedriftens enheter rullet inn i løsningen riktig, og følger alle sikkerhetsinnstillingene som satt av Microsoft 365. Det var alt jeg hadde for denne gang. Håper du likte videoen. Vi deler ukentlig faglig innhold, så følg med videre på YouTube, LinkedIn eller blog.ags.no. Vi ses i et annet innlegg.